Hallo folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til Call of Duty Advanced Warfare. La oss fortsette. Will, isn't that your dad's company? Yup. They got the best gear, yep. The best pay. Why'd you never join? Want to serve my country? Er de slemme? Hallo? Ja! Jeg vet hvordan jeg kaster granat da. Hva faen er det for en slags butikk? Oi! Det er ikke noe kart her da, så du får liksom ikke... Oi! Du er slemme, ja! Oi! Det skjer mye rart her. Dere er også slemme? Ja, det er helvete mange da! Har du, ja. Au, au! Au, oi! Bak meg! Au, au, au! Neste granat da. Au! Fuck! Bang, sa de! Åh, nei! Her, ja. Vær så god. Veldig kjekk granat. Headshots, ja. Takk. Er du klar for å dø? Ja, da er du, ja. Men da er det greit. Stop shooting my friends! Hva faen er det de sier hver gang jeg skyter de? Er du slem? Du er slem. Jeg tror jeg kommer til å si det veldig ofte i det playthrough her. Er han slem? Er han slem? Ja, han er slem. Surprise, motherfucker! Ammo? Ammo. Refilling my ammo. Oh, damn! Hvor er dere? Oh. Granada for... Nei, nå løper du inn der, så da er det ikke nytt at jeg kaster granata. Skane mine egne folk. Jeg skal først. Veldig spesielt sted, må jeg si. Så her, ja. Sir, we aren't a demolitions team. No, we're not. We wait for another demo team and that launcher's gonna be in position. I'll get the charges, sir. Just give me cover. You sure will? Yeah, I can make it. Okay, Mitchell, you're with Irons. We'll cover your movement. Let's do it! Skal jeg gjøre det? Supert. Au. Shit. Shit. Åh! Jeg trodde ikke jeg ble kvitt den, jeg brukte den da! Shit! Dukk! Helvete! Jeg trodde jeg skulle slå den, ja, så ta den med videre med deg da. Jeg liker godt de der granatene som tagger de. Jeg må vente litt. Granada for you, vær så god. Jævlig den her, ja! Holy fuck! Aldri sett en sånn type granat, hva faen?
line charge. Grab him. Got the explosives. That launcher is heavily armored. I'm gonna have to find an access panel and plant the charges inside. Copy that, sir. Mitchell, on me. Defender 2-3, okay. Coming. Let's make sure these men didn't die for nothing. Ow. Oh! Shit, det er ikke noe dekning her, jo! Gjør meg bak deg, jeg. Jeg dør, jeg. Jeg kommer til å dø. Det er ikke noe dekning her. Det er ikke noe dekning der, da! What the fuck? Ja, du hopper ned der, du. Jeg blir her. Nei, jeg gidder ikke å følge etter han ned der, altså. Kan du bare glemme. That's suicide! Sitter det noen oppe der, eller? Tror det var det. Det roboter, ja. Hvordan det? Au, what the fuck? Au, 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 au. Holy shit. Sånn. Skal jeg plante de... Der, ja. Han mistet armen, ja. Ok. Så her, ja. Exo Challenge. Vi har fått 50 kills, ja. Headshots er det også her. Grenade kills. Intel. Det er å finne intel, men det gidder jeg ikke å surre med. Men upgrade points, da har vi 2. Exo upgrades unlocked. 0 av 20. Men da kan jeg sikkert upgrades. Earn upgrade points during a mission by completing 4 challenges, kills, blah, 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 blah. Spend your upgrade points between missions and improve your exo. Okay, ja. Resistance kan vi oppgradere. Lethal grenade, sprint, batteri. Exo ability uses by 1. Reload, increase reload speed. Recoil. Så er de tre tingene, nei, launch, nei, de har ikke tilgang til enda. Jeg vet da faen hva vi skal bruke poeng på, jeg. Kanskje resistance? Explosion damage, ja, eller lethal grenade. Jeg bruker ikke så ofte granater, men sprint. Jeg føler ikke at reload speeden er så dårlig, men recoil, tenker jeg. Bruker en på recoil. Og så bruker vi en på sprint, kanskje? Sprint time by 50%. Ja, det er ikke, føler ikke jeg, så lenge jeg kan sprinte, så enten det eller resistance. Batteri, jeg bruker ikke det exo-greiene så ofte, så... ja, vet du hva, jeg tror vi skal ta inn på sprintet. Sånn. Så kan vi oppgradere de andre senere. Next mission. After a second... Hva faen skjedde der? Han ble avbrytet. Heavy fighting, U.S. Marines were successfully able to drive North Korean forces out of Seoul. With an additional division arriving soon, hopes are high that we may finally see a return to peace and stability in the region. Why is one man spared while another taken? To this day, I couldn't give you an answer. But death comes for us all, eventually. When you lose over 6,000 men in 4 hours, it's easy for one death to become just another number. But all I knew was my best friend was gone, and that part of me wished I had been taken instead. The dead, and they've settled their debts. It's up to the living to pick up the tab. And so it is time to say farewell to Private William Robert Irons, a man I had the privilege and honor to have under my command. A life is only important in proportion to its impact on the lives of others. By this standard, Private Irons ranks among one of our very best. Holy shit, han ble skadet, ass.
damn. He is fucked up. ...2054 var det det stod. Vi er såpass langt i fremtiden, ja. Ja, det gjør mening av når det er så mye... ...så det er begravelse, ja. Fellow Marines! Fan, er det Kevin Spacey som sitter her, eller? What the fuck? Jeg husker ikke at han var i det spillet her. Ja, han kan ikke si noe, da. To pay respect. Brother. I've lost my arm. Well, you're dead, so you have it worse, but, you know. Jeg tror i hvert fall det var broren min, jeg ikke helt sikker. I'm sorry, Mitchell. Will was one of our best. Excuse me, Private Mitchell. Så där ja. I'm Jonathan Irons. I'm Will's father. Mr. Irons, I'm sorry for your loss. I'm sure you are, Sergeant. Private Mitchell, you were Will's best friend. Bäste vän, ja, okej. Okej, han var inte bror min. It was more than unfortunate, Sergeant. It was unnecessary. Son, I want to offer you a second chance. Mr. Irons, Mitchell's been discharged with his injuries. I'm aware of his injuries, Sergeant. At Atlas, we have prosthetics that are 20 years beyond anything. Jeg skal få en robotarm eller noe, da, eller? Will told me what kind of soldier you were. You deserve to fight for a military that's as effective as you are. Think about it. Ja, jeg kommer til å få en robotarm eller noe. Sergeant. Oh. Oh, ja. Ja, selvfølgelig. Nå betyr det at det var noe som ble skutt. Men de skyter jo for å vise respekt og, ja. Så der, ja. Robotarm. Joker? It's the Joker, baby! Camp David, Maryland. Check that three. On you, Mitchell. Drop him. Drop him? Got another one. Oh. Good kill. Close on the kitchen. Surprise, everybody! It's the Joker. Kan jeg kikke inn? Threat grenade? Hvem av de var? Det var den, ja. Åpne døra, da. Hallo? Kassegranat, ja. Vær så god. Boom. Der, ja. Der sparket han opp døra. Den granaten tok alle sammen, da. Det var bra. Charge? What the fuck? Oh! Shock to film, bitches! Go clear! Mr. President, we're an Atlas Rescue Force. Can you authenticate? Zulu Tango. Okay, please keep your head down and stay close. All right. Prophet, we have the package. Moving to extract. Copy, Atlas 01. Egress to the North Access Road. Copy that. This way. Oh. We're detecting drones on the back patio. Let them pass. All right, go. Out the door. Multiple hostiles by the pool. Drop them. What the fuck?
Ow. Bitch. Go, go, go. Hopp i vannet. Jeg kan ikke hoppe i vannet. Tenkte jeg skulle ta meg et bad igjen nå. Hvis en av de bare hadde kikket bak seg nå, så hadde vi vært fucked. One mic. Alright, jeg tror vi skal ta og slutte den delen her. Tusen takk for at dere så på, folkens. Hvis dere gleder dere til å se mer Call of Duty Advanced Warfare, så definitivt legge en likes på disse videoene. De hjelper serien veldig mye. Noe som hjelper kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Og på den måten så kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på, folkens. Ha det bra.